siste gutten som ble satt på isolatet. Han slo huet sitt i veggen, så han ikke klarte å prate mer. Den andre prøvde å stikke. Se fem! Han gjør se fem vondt. Forsvinn! Hvis vi går litt sammen, så kommer han til å tro på oss. Du har sett litt ut av verden, og så tror du at du forstår, men gjør det så. Det er mye jeg ikke forstår. Lover oss du ikke stikker før jeg drar? Ja. Det er en liten setting der. Skriv ferdig den fortellingen.